Jeg fikk den 610 XP. Holdemakkerani! Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Pokémon GO. I dag så tenkte jeg å ta og se om jeg finner noen Pokémoner på veien. Her finner vi en Swinub på 10 CP. Det er jo ingenting da, men jeg har fanget ganske mange bra Pokémoner off-cam, hvis jeg skal si på den måten. Dessverre så fikk jeg ikke filmet det, men det er helt greit. Jeg kan vise dere kjapt hva jeg har funnet. Skal jeg vise, jeg kan kanskje bare trykke sånn, opps, på Recent. Der, vet du, fikk vi litt melding på der. Vi har funnet den her. En av mine gode Pokémoner brukte sinnssykt mange Pokéballer for å få tak i en. Eller så har vi masse standard Pokémon. Vi har den, som dere har sett på Instagram forhåpentligvis. Dere har sett ikke dette her. Maril. Så, og mange flere. Jeg er happy. Jeg kan jo ikke klage over det. Jeg er ganske fornøyd med å fange de Pokémon. Så la oss ta en titt. Jeg har lyst på den der. Hvor er den? Den er nede der. Så det vil si at jeg kan ta en liten omvei. Jeg vurderer å gjøre det fordi jeg må ha noen Pokémon jeg ikke har tatt før. Den er veldig langt nede, er den ikke det? Jeg tror den er det. Nå er det også ikke så veldig kaldt heller. Der fikk vi en... Wow, det er lenge siden. En Krabby. Holy shit! Det er lenge siden. En Krabby i 950 CP. Kaster, og det treffer. Her, den er grei mot meg. Klarer jeg å få den? 1, 2, 3. Ja da! Veldig bra. 160 XP. Skal vi se. Hvor var den var henne? Eller er det bare jeg, eller er den... Jeg lurer på om den er like ved BE. Å nei, det er den ikke ved BE, nei. Jeg bare tulla. Den er veldig langt unna. Egentlig alt for langt unna. Da får vi ta og se hva som er i nærheten her. Vi har den der. Den er på den andre siden. Det er en ganske fin solengang også, altså. Nå er det vakkert. Se her du! Finner vi Ladyba. Nei, hva sa du? Ladyba. Kjører vi rett på med den. Kjører rett med en berry. Fordi den her må vi ha 406 CP. Grønn sirkel betyr at det skal være... Hva er det du driver med? Nei, men kom igjen da! Aha! Flaks, sier jeg bare. Der trodde jeg virkelig at den skulle bomme. Får jeg den da? Ja da, jeg får den også. Dette her er perfekt. Skal vi se hvor mye XP får vi da? 610 XP, ny ting i pokédekket. Det er nice, det var egentlig den jeg hadde lyst på. Det er den jeg hadde lyst på. Ja, men... Åh! Se det der, du! Den der må vi jo få tak i. Så da går vi... Ok, vi går... Kan vi gå igjennom der? Vi kan gå igjennom. Jeg håper vi kan gå igjennom. Den der må vi få tak i. Holy shit! Så er det spørsmålet, klarer jeg å gå igjennom her, eller er det sperra? Er den sperra? Jeg tror jeg kan gå ned her. Litt usikker om jeg får lov å filme her. Ah, nei, der kan jeg ikke gå. Nei, men da må vi gå rundt da. Det er en trapp der. Holy shit, den der må vi få tak i. Holy macaroni, den skal vi ha. Se der. Nå kan ikke jeg filme i den retningen der, for det er ikke lov. Men se her du, 965, det var ikke så veldig høy. Men hallo! Den der. Ikke stikk av nå, vær så snill. Det er grønn sirkel. Få en all-right kast. Det er veldig viktig å ikke filme foran der, for det er ikke lov, for det er jo politiet og sånne ting der borte. Men sånn er det. Vi prøver å kaste den til. Prøve å treffe. Jeg håper på en måte jeg får den ikke stikke av. Vær sånn, ikke stikke av. Ikke stikke av. Altså, den bomben hoppet ut da. Ok, hva skjer med at du er der borte? Det er en ny moves. Altså, det gjør det vanskelig. Pokémonene flytter seg til høyre eller venstre. Altså sånn, helt utrolig. Men, skal vi se, får vi det nå? Nei, ikke stikk av da. Ok, vi kjører en sånn. Vi kjører en Ja, vi får bare lov å kjøre. Og så, greit. Ok, ok. Ok, vi prøver igjen. Kaste, vi bommer. Vi, oi, den prøvde dårskjær. Ok, kom igjen da. Det var en, jeg vet ikke om det heter var direkte skrukast, men hva er det med at den ikke vil? Ok, Berry. Den er dessverre ikke så høy da, men hallo, Martin, ikke Martin, eller hva så det, Martine? Jeg får ikke, kom igjen da. Det er også grønn sirkel på den, så jeg synes det er veldig rart hvis den ikke blir tatt. Nå har jeg brukt veldig mange Pokémon-baller. Å, jeg fikk den! Ha! Jeg fikk den! 610 XP! Holdemakkerani! Dette er tøft! Martine. Her har vi... Der var det... Oi, der har vi en... Hva var det som var bak der da? Jeg bare snurrer litt på Pokémon. Det er en... Den var rar. Å, den var søt. Fanpy. Jeg beklager for det jeg uttaler ting feil, men den var veldig søt, den der. Den der har jeg heller ikke. 792 CP. Grønn sirkel. Så forhåpentligvis så skal det være litt lettere å ta den. Ikke hopp ut. Ikke la meg... Å, ja da! Ha! Dette her er mange nye, fete Pokémoner. Dette liker jeg. Nå begynner det også å bli litt mørkt her, men jeg vil se her. Goldeen. Ja, Goldeen har jeg mange av. Jeg vet ikke helt... Eller, skal jeg gidde til Goldeene? Skal vi se hvor høy den er. Den er i hele 508... Nei, jeg vil ikke ta den Goldeen. Skal vi se her. Vi kan i hvert fall ta det Pokstoppet der. Det skader du ikke. Fikk vi sånn banan og sånne ting. Nå dukker opp veldig mye Pokémoner som dere har sett før. Jeg er litt på jakt etter de nye Pokémonene, fordi det er jo generasjon 2. Se her du. Nei, Slowpoke. Nei, Slowpoke. Nei, takk. Det er jo... Der har vi. Altså, jeg skulle si det. Jeg hadde vurdert å ta denne Slowpoken her, men Maril tar vi heller. Det er ikke verdens største eller høyeste CP på den, men bedre enn ingenting, ikke sant? Skal vi se her. Kom igjen nå. Dette her burde vi få til. Sånn. Perfekt, perfekt. Ikke perfekt kast, men at jeg var for traff den. Og den hopper ut, ikke sant? Som alltid. Nei, den gjorde faktisk ikke det. Nå er det slik at jeg har jo så klart rotet bort min lader til dette kameraet jeg bruker nå, en 80D, en Canon 80D. Så da må jeg opp til Storo, og så må jeg forhåpentligvis ta og sjekke om de har lader der. Hvis ikke, så vet jeg ikke helt hva jeg skal gjøre. Enten så ligger den hjemme et eller annet sted, eller så ligger jeg på Nordic Screen. Jeg er litt usikker, men etter i scene ligger den i hvert fall. Gjerne ta og kommentere nede i kommentarfeltet her nede på hva Pokémon dere har fått, og hva dere syns og mener om generasjon 2. For meg så syns jeg generasjon 2 er wow. Det gjør at Pokémon GO nå blir veldig mer morsommere for meg å spille. Jeg ble litt lei av det. Det gjorde at jeg stoppet å publisere dessverre, men nå er jeg tilbake igjen, og det er deilig. Skal vi se hva som dukker opp her da. Her dukker det opp. Den forsvant. Ja, den forsvant. Sånn er det. Pokstopp. Nok en gang pokeball. Der kom den tilbake igjen. La oss trykke på den. Swinub. 469. Å ja, det var... Jeg klarte heldigvis å treffe den der en eller annen grunn. Nå får det en sånn litt rar syn, men jeg blir litt sliten i tomtotten mine. Men det går vel greit, gjør det ikke det? Litt sånn rar view. 170 XP. Se her, det er en sånn der i nærheten. Den er mye lengre bakover. Ok. Nå begynner det å dukke sånne... Det virker som at gamle Pokémoner dukker mer opp nå, pluss de nye så klart. Og ja, det er ikke mer enn jeg skal si enn at jeg skal nå begynne å runde av dette her, for jeg er ved busstoppet. Men jeg begynner å poste opp daglig Pokémon, forhåpentligvis daglig Pokémon, så følg med. Men jeg tenkte å avslutte da. Jeg håper dere likte denne episoden her av Pokémon GO. Hvis du gjorde, ta og lik videoen med en hashtag tommel opp. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis du lurer på noe. Ikke glem å abonnere hvis du ikke har gjort det, for det setter jeg stor pris på. Og klarer vi å få 100 likes, så er det tipptopp. Hashtag tommel opp. Så snakkes vi. Ha det bra.